Ja, så antallet ønsker jeg ikke å gå ut med, men jeg kan si at det fra 1 til 3. Har dere konkret utfordring? Vi jobber kontinuerlig med saken. Jeg ønsker ikke å kommentere noe rundt om vi har noen konkrete mistenkte. Det noen grunn til å tenke at de ikke I området her, at de kan utgjøre fare for noen andre? Ja, politiet anser at vi har kontroll på stedet her nå. Dere har vært inne I flere oppganger her, kan du si litt om det? Ja, det I lokaliseringsfasen. Altså, vi jobber med søk I flere oppganger etter gjerningsmann eller menn. Men vi anser nå området her som trygt. Gjør dere søk på andre steder? Ja. Det en pågående situasjon? Det en pågående situasjon, ja. Hvor I Oslo? Hva? Hvor I Oslo gjør dere andre søk? Jeg ønsker ikke å kommentere hvor I Oslo, men vi I aktivt søk. Har du funnet noe våpen I leiligheten? Det kjenner jeg ikke til, dessverre. Det ett skudd eller flere skudd? Det kjenner jeg heller ikke til. Det noen relasjon mellom de mistenkte og den skuddskade? Det vet jeg ikke. Så har dere anholdt en person her? Hvilken rolle mener dere han med? Vi har ikke anholdt noen personer her. Det var en person vi så bilder av med håndjern, kan du si noe om det? Ja, stemmer. Beklager, jeg går tilbake på den. Det at vi har anholdt en person, men sjekket ut av saken for det vi. Vi hørte mye detting her. Var det politiet som var inne I leiligheten? Ja, vi har brukt politiet I dette området.